man kan få liksom et sterkere minne av noe hvis man har opplevd det med hele seg da, ikke bare som liksom vært og sett på noe eller vært og hørt på noe. Så det rommet er viktig, tenker jeg. Å gå på en kunstutstilling er en lærerik, inspirerende, men også kanskje først og fremst en sosial opplevelse. Og mange forbinder det å gå på en kunstutstilling med å gå inn i et enkelt, stort, hvitt rom, hvite vegger og kunsten pent hengt opp. Litt gratis vin i glasset og kanskje til og med en prisliste, diskret men pent servert. Men noen ganger tas det jo ekstra grep for å gi oss som publikum en unik kunstopplevelse. Og det er det du skal få lære om i denne episoden. Du skal få møte Beate Hølmebæk fra arkitektkontoret Mantøy Kula, og hun jobber med å tegne opp helt unike utstillinger. Blant annet jobber hun nå med det nye Munch-museet og Utøya minnested. Hvorfor bruke en arkitekt til å skape en kunstutstilling? Og kanskje fordi med litt strammere budsjett får noen tips til hva en bør tenke på for å skape en god kunstutstilling og god kunstopplevelse.